For eksempel så var jeg veldig til stede i 1971, da Robert Plant og Jimmy Page kom med en fantastisk låt, som de selv mente ikke var god nok for Led Zeppelins fjerde LP. Led Zeppelin 4, ja. Den Eve-plata, vi kalte den. Så vi skjønte at det var fire. Så de mente han holdt ikke som single i forkant. Så de tok han med denne 8-minutters låten på selve plata. Og det kan vi jo se på i ettertid, om ikke det kanskje var grunnen til at det albumet, Led Zeppelin 4, det solgte, skal vi se, det solgte altså 37 millioner eksemplarer. Og det er rockens niende mest solgte album. Og mange vil si at det skyldtes nettopp den låten som de gjorde, og som Knut Marius tar til de store høyder. Han krabber opp på stigen. Stairway to Heaven. Vær så god. Makes me wonder.
And she's barring us away to Han kommer tilbake, ingen fare. Knut Marius Djupvik tok oss til tonetoppen, klatrende på en stairway to heaven.